Hei folkens, både til nye seere og til gamle seere, så er det tredje episoden av To The Moon. Vi har kommet godt i gang med spillet, så vi kan bare starte opp. File 1, vi ser at vi har holdt 34 minutter så langt, men vi er jo fortsatt en del igjen, selv om det ikke er det lengste spillet til her. Ja, som vi husker så fant vi nøkkelen til rommet i kjelleren i forrige episode. Da er vi klar til å gå ned og prøve. We can open the funny room in the basement now. Da går vi oss ned. This is the basement. We play hide and seek here. Turn on the light before you trip over something. Ja, da får vi vel skru på lyset sånn til da. Ser at det er... Nei, jeg skal ikke opp da. Skal vi se. Sånn. Ser at det er nok så klassisk kjeller til her. Men vi skal vel inn hit, så vi får bare å sprade rett inne. The door is locked. Opened door with room key. Ja. It is like a cave in here. Ja, det skal vi sikkert visst. Så vidt vi ser. Nei. Hva er det der for noe? Det vi ser her er et rom fylt av origami-kaniner. Og origami er da, som vi leste i boka, japansk brettekunst av papir. Skal vi se, hva dyr er dette her da? A stuffed toy platypus. What a hideous little creature. Ja. Da har vi valget poke it, eller take it. Jeg tror vi kan prøve å ta det med oss. Det hever det. Nå var det kjekt å ha. A broken music box. Ja. A rabbit folded out of paper. Ja, det er ikke bare en kanin til her, det er jo mange. Sånn. Nei, men da tror vi kanskje... Det er jo ikke så mer vi kan se på her egentlig, så vi kan vel egentlig bare gå tilbake og se hva som treffer oss nå. Did you see it? What do you kids know about all those rabbits? Nothing. The old man didn't want anyone to go inside, so we never told him. There are more of them, actually. Where? Inside the abandoned lighthouse. It is just beneath this cliff. Wanna go and see? I got the keys. Let me guess, you aren't supposed to go in there either. Hehe. Remind me to never keep any locked cabinets around you two. So, you wanna see the lighthouse? Well, it is rather windy outside, but... Ja, altså skal vi vente på maskinen, eller skal vi gå til lighthouse? Nå sa de jo at det er kun origami-kaniner der også, så kanskje vi kan bare vente til maskinen er ferdig satt opp. I think I'd rather heroically venture into Johnny's memories than seeing some stupid lighthouse.
I will probably find out about those rabbits there too. Come on, let's head upstairs to check if the machine is ready. Ja, da får vi gå opp og se om maskinen er ferdig. Skal vi se hva... What the cactus were you doing? Burning ants with a magnifying glass. Using moonlight? Okay, I was taking a nap then. God, it is so hard to be smartass nowadays. You are pretty good at being half of it. Da spørs det om det var smart å mente, eller om det var noe annet. Det kan du jo egentlig tolke som du selv vil. Her ser vi, han har fått noe på hodet nå. Jeg vet ikke helt hva det er for noe. By the way, I'm curious. How does it work? Do you just write him another life like a novel? Da kan vi se hva som skjer. What? No, I'm no novelist. We can just write out an entire life manually. There are way too many dimensions. Then, how do you do it? It is mainly the machine that does it. Doing. Naturally, since we aren't paid enough to get our hands dirty. In a nutshell, our job is to travel through his memories to as early as possible. And when we do, we would then transfer his registered desire of going to the moon. Ok, så de går altså til noe av det tidligste de klarer å komme seg til i denne mannen, altså Johnny, sin memory. Så ja, da går vi bare videre. To reconstruction of the world and himself at that early stage. And with the help of a wiki of data and his own, the machine would then simulate a rerun. Except this time he will have the motivation of his registered desire with him all his life. So you had be depending on him fulfilling his own wish by simply having the desire to. How could that be? Everyone has ambitions for things, but most don't accomplish them. That is because in the real world ambitions fluctuate and fade. People start things with a passion, but eventually they lose that initial drive and slow down. But imagine if you locked onto that initial push through your entire life, never wavering. Ja, det kunne vært spennende det. Alt du var satt inn for å gjøre, det holdt du på livet ut. It is more powerful than it seems. That being said, no ambition's gonna help a dead man. I'd rather go get started. Oh, of course, sorry. Ja, men da får vi kanskje gå bort til henne selv da. Your helmet on the couch. Chop, chop. Ja, men da er den vel her, var det så? Der, ja. Initiate. Ja, men da ser vi at maskinen er ferdig til å gå, og da ser det ut som det er bare å starte. Nå
solete skarpt lys her nå, så vi får se hva som skjer. Ja, da ser vi her. Det er en av barn her antyder det er Johnny sitt liv. Nå er vi på det stadiet han er på nå i livet, den gamleste stadiet. Og så går det helt til venstre her, hvor det er det første stadiet, hvor han var, som er det tidligste stadiet som vi pratet om tidligere. This should be the last accessible memory. Og da har jeg tenkt på last, det er ikke det første som vi skal til, men altså rett før han havner i den situasjonen han er nå. Disable speech for all except Johnny. Done. Let's get him. At any time you can view your position in time by moving the mouse toward the top of the screen. Yeah. Oi, nei, nå gikk det noe kjapt her. Skal vi se. Her ser vi at det er noen deler av historier som detter vekk på grunn av biter som er vekk i memory. Jeg ser både her, så her må vi faktisk gå ut. Så da er det vel bare å gjøre det. Sånn, ja. Da er vi kommet oss hit. Er det noe bortover her da, tror jeg? Får vi se oppover her i stedet. Her stopper vi. Her ser vi en Johnny sitter på en benk. Og som vi ble nevnt tidligere, så mistet jo han kona si, Lily, for en del år siden. Johnny! What a pleasant surprise! We don't get many visitors around here. My name is Dr. Eva Rosalind, and this is Dr. von Matterhorn, Dr. Lorenzo von Matterhorn. Dr. Neil Watts. Are you familiar with the Sigmund Agency of Life Generations? Oh, are you two from the agency? How convenient. I have just been thinking of calling you. Lily, get us some tea, please. Og her ser vi det er Lily, ja, som er her. Og det er jo kona, eller var kona til Johnny. Men sånn er det ikke nå lenger når den er i det stadiet han er nå. Actually, you have already called us. Det forsvant så Lily. We are here to fulfill... Ja, nå kommer vi bort til. Careful there. If you slip off the cliff, we are gonna have to reload this memory. Watch it, Neil. Show some respect. It's just a program, you know. I know, but this is his last accessible memory, and we need its cooperation. Worst come to worst, we can't just reboot it. Why would you waste time like that? You are here to take me to the moon, aren't you? Yes, John. I suppose I had a good run. Not good enough, it seems. So, can you do it? Can you take me to the moon? We can't, but you might be able to. Why do you want to go there? I don't know. It's fine.
you can tell us. It's essential for helping us get you to go there. Do you want the fame, the money? You have got them. To have a motive. I'm sorry, but I really don't know. I just do. I can already tell that this is gonna be a pain in the ass. Nevertheless, Johnny, here is what we will do. We need to get you to your childhood, but it's too distant to do so in one memory hub. Thus, we will need to traverse through your memories with gradual backward leaps, which you have given us the permission to do in the relative future. Once we lay down the waypoints in your childhood memories for direct access, we will return here. That is when you will need to help us influence the childhood you to become an astronaut, or to get on a giant catapult. The point is, you will need to have more to say than just, I don't know. As long as you can take me to the moon, I will cooperate in any way possible. Good. Now, in order to leap a memory, we need an item that is of importance to you. Do you have a memento of some sort to get us started? That will do. Og her ser vi på nytt en origami-kanin. Og det ser du allerede nå at origami-kaniner kan være noe som en gjenganger i spillet her. Vi har også hentet en annen ting, eller sett en annen ting, som også en gjenganger. Den vil vi også få kontakt med flere ganger. Hvorfor? Det kommer ikke... Det skal vi ikke helt nevne på det nåværende tidspunkt, men skal vi se. Well, shall we? Ladies first. Ja, da fikk vi et note. The moon. We will need to prepare this memento first. Og da, med preparing, så er det et lite puzzle. Ikke noe, det skal ikke være noe vanskelig puzzle i seg selv. Det handler om å bare snu dem, rett og slett. Ja, nå var det med dette her. Bare å snu dem. Det er sånn at du får se hele bildet i seg selv. The memento can now be activated for traversal. Og da aktiverer vi det memento, altså det er den gjenstanden som blir tatt med, som gjør at vi kan koble sammen de forskjellige holdepunktene gjennom memory hans. Det er egentlig det letteste måten å beskrive et memento da. We will try not to violate what we can avoid, but in most cases it can't be helped. Så skal vi ta litt å drikke før vi fortsetter. Da er vi tilbake i huset fullt av origami-kaniner og da kosedyret vi fant nede. Og her kommer vi inn til den nok så fantastiske musikken til spillet. Turn off visibility and interactivity. It be messy to be seen.
Yeah, happy? Jeez, I forgot to ask him about all these rabbits. This is creeping me out. We probably should have checked his record for psychopathy first. What the? Did he hear me? That's impossible. It is probably just a part of his memory. Then I stand by my point. Anyway, quit blabbering and find a memento here to hop from. Ja, så nå skal vi finne et nytt memento. Ta var det jo det forrige vi har. A multicolored paper rabbit. Well, aren't you special having two colors when all your siblings look like they're drowned in bleach? What's that? You think you're really creepy? Why, yes, I agree. Da fikk vi et nytt punkt før vi aksesserer det neste memoryet. Eller mementoet. Hva det var det? Det er en paraply. Hva det er for noe? Her. Der er faktisk mementoet vi leter etter. Men først må vi bygge opp baren, sånn at vi kan klare å prepare mementoet. The clock is moving, but soundless. Fikk vi enda et. Men hvis du er det noen bort med han der, kanskje? Eller? Nei, det ser ikke sånn ut. Kanskje vi skal prøve å gå opp det? Det står den. A glass bottle of pickled olives. I hate this stuff. What is to hate? It's pickled olive. Exactly. An old and patched up backpack. What is this? A million years old? I guess we find out. Der var det visst ikke noe. Her da. The Emperor's New Clothes by Hans Christian Andersen. Der fikk vi glimt av en danske serie nå. Det er noe selection of readings from medical journals. Vi kan kanskje prøve å gå mot han, ja. Fresh wildflowers. Ja, der har vi faktisk fått bygd opp barn. Don't. If we have to explain our presence to him at every memory, I'd go crazy. Don't tempt me. Ja, det ser vi også på nytt. En kobling av nok så bra manus i dette her spillet her. What the fuck was that? What? That's it. I'm doing the breaking from now on. Ja, da preparer vi mementoet før vi avslutter denne episoden her. Skal vi se. Da har vi snur den. Det kommer ikke til å gå. Nå er det noe der da. Mye. Sånn. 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 Der fikk vi prepare mementoet. Vi skal aktivere det før vi kutter denne episoden. Vi
si takk for denne gangen. Også hvis du likte det her, så er det bare å subscribe til kanalen, så det hjelper på så mye, så er vi tilbake om få dager. Takk, og ha det.